Visste du at Trøndelag fikk en av verdens første vekselstrømjernbaner allerede i 1908? Det skulle gå nesten 60 år før neste elektrifisering kom med Dovrebanen til Trondheim. Og først nå, langt over 100 år senere, blir Trønder- og Meråkerbanen elektrifisert. Med elektrifiseringen gjør vi jernbanen til en enda mer miljøvennlig reisemåte, og ikke minst også sømløs i overgangen til elektrisk drevet jernbane i Sverige og resten av Norden. Meråkerbanen, som opprinnelig gikk fra Trondheim til Storlien på svensk side av riksgrensa, ble offisielt åpnet av kong Oscar den andre i 1882, og ble raskt en viktig transportåre for tømmer og trelast. På starten av 1900-tallet toppet den statistikken over all godstrafikk i Norge. Sånn har det vært nå i moderne tid, men med elektrifiseringen går Meråkerbanen på nytt inn i spennende tider. Det vil si elektrisk togdrift på begge sidene av landegrensen, noe som legger til rette for at vi kan unngå å skifte lokk ved overgangen fra Norge til Sverige. Og dette kan gi en betydelig løft for samarbeidet mellom de to landene, og vil med stor sannsynlighet kunne påvirke både de som bor på norsk og på svensk side. Jämtland vil da nesten bli som en del av Trøndelag, med Værnes som hovedflyplass, og Åre, som da er Nord-Europas største skidestinasjon, vil bli lettere tilgjengelig for de norske tilreisende. Når de nye togene blir tatt i bruk, så vil dette gi en bedre komfort, mindre støy, økt kapasitet og ikke minst en mer bærekraftig og miljøvennlig togreise. Spesielt når det lar seg gjøre å kjøre 120 km på en elektrifisert togbane som bokstavelig talt strekker seg fra fjord til fjell. Vi prøver også å ha fokus på miljøklimapåvirkningene i anleggsgjennomføringen. Selv om vi skal bygge et standardsystem som er bygd i Norge i nesten 100 år, så prøver vi å utfordre litt sannheter og se på materialbruken. Vi har også stilt krav om å bruke elektriske biler der det er mulig, og elektrisk trekkraft. Når det gjelder materialbruken, så prøver vi å minimere antall master vi skal sette opp, og vi har sett på å endre fundamentene til bruk av lærkarbon og isolasjonskjerne. Vi ser også på gysemassen, altså limet som fester fundamentet til bakken, om det kan bli mer miljøvennlig. Elektrifiseringen er et viktig bidrag til bærekraftig kollektivtransport, slik at vi kan reise rundt i landet og ut i verden på mest mulig miljøvennlig måte. Bane Nor bruker fellesskapet sine penger på å modernisere og utvikle jernbanen. I prosjektet er det derfor viktig med kostnadsfokus og avslutning til planlagt tidspunkt innen utgangen av 2024. Ambisjonen er at ettermælet til elektrifiseringen skal være at det er samfunnsnyttig og har bidratt til modernisering av jernbanen og et mer bærekraftig reisetilbud for personer og frakt av gods.